Velkommen til uke 18, Filmfrosks julekalender. Hjelp, det juleferie. Eller, den svenske titelen, min favoritt, Et pæron til farsa firar jul. Eller originaltitel, National Lampoon's Christmas Vacation. Den tredje filmen i Vacation-serien. Griswold-familien skal altså feire jul, og det går ikke akkurat knirkefritt, for å si det sånn. Den her skrevet av John Hughes, og vet du hvilken annen utrolig julete film han skrev året etter? Hjemme alene, og Hjemme alene 2 og 3 også, senere da. I tillegg til en hel drøss andre ganske store klassikere, Ferris Bueller, 16 Candles, Weird Science, massevis. Men uansett, Christmas Vacation. Jeg har faktisk ikke sett den her i sin helhet før nå. Jeg trodde jeg hadde sett den, men hadde bare sett deler av den. Og det første jeg merker meg wow, det Elaine fra Seinfeld jo. Og hei, det sjefen til både Doug Heffernan og Chandler Bing. Og oi, mora til Ray Romano fra Alle elsker Raymond. Og ikke det datteren fra From Dusk Till Dawn? Hun kjent ellers da. Jeg elsker å oppdage hvor noen du kjenner fra en rolle har spilt før. Det alltid sånn koselig, synes jeg. Christmas Vacation julete. Ingen tvil. Det mye jul her, og det en ganske koselig stemning, sånn sent 80-tals stemning. Humoren ganske Chevy Chase, ganske 80-tal det nå. For min del fungerer ikke humoren sånn superbra. Noen scener jo humreverdige, men nå jeg en kjip komedieser da. Jeg kan fint se en hel komedie uten å smile, egentlig. Jeg vet ikke hvorfor det. Humoren her liksom litt tegneserieaktig, men ikke helt heller. Ikke sånn scary movie at det noen får en bøtte slim i huet, og så i neste scene så slimet borte. Det ikke sånne gags, det liksom ting får konsekvenser, og det liker jeg. Jeg synes Chevy Chase har noen festlige reaksjoner innimellom, som litt sånn undervelmende på en måte, og derfor litt morsomme. Og han cousin Eddie jo litt festlig da. I sin irriterendehet. By the way, Randy Quaid, som spiller Cousin Eddie, han klikket og ble veldig paranoid på sine litt eldre dager. Han trodde at en ond sekt fra Hollywood var ute etter å drepe den. Det kunne du google og lese om. Det interessant og rart. Den her, som så mange andre eldre filmer, nok en fordel å ha sett før. Fordel å ha et forhold til. Sånn som jeg har med Hjemme alene, for eksempel. For det som sagt, jeg så den mer eller mindre for første gang nå, og da var det litt sånn, ja. Jeg skjønner at folk liker det godt, men for meg så var det ikke helt innertid da. Den gjør noen forsøk på å være hjertevarm, og har et par halvseriøse scener. Jeg synes de passer bra inn, og Chevy Chase takler det så vidt. Og ja, jeg liker ikke, men jeg må nesten nevne at dessverre etter at jeg fant ut at Chevy Chase regnes som en av de største drittsekkene i hele Hollywood, så ser jeg han i et litt annet lys. Jeg synes det så kjipt når folk bare dritt. Folk liksom, så det farger inntrykket mitt litt av han, men jeg veldig imot den type tankegang, jeg lar det ikke påvirke noe særlig, men det ligger alltid og lurer i bakhuet liksom litt, da får du et litt sånn ja, det ikke bra da. Det en veldig julete film, det jul hele tiden, masse julepynt og masse den scenen der de drikker eggnog en av mine favoritter, det bare et eller annet med den scenen som så koselig, det så veldig koselig. Jeg forstår godt at folk har den her som en film de må se, for meg tror jeg ikke det blir helt tilfelle, men hvis jeg ser noen ganger til, så kan det hende, jeg vet ikke. En ufarlig, koselig julefilm med ja, noen småartige scener. Sier en 6 av 10 til National Lampoon's Christmas Vacation, a.k.a. Et pæron til farsa firar jul. Ok, det var min lille anmeldelse av den filmen jeg akkurat sa. Har du sett den? Liker du den? Hva synes du om den? Hva din favoritt i Vacation-serien? Har du sett remaken? Masse spørsmål her nå. 20 questions. What's the deal, yo? Kommenter, abonner, like eller dislike. Jula nærmer seg. Vi prates i morgen.